så jeg vet at lete Herren Jesus komme inn i ødel økjer og løyve til det svære, det høylevavren. Ikke at vi strøyes selv. Og jeg vil møte nok sånne ekstursene, og jeg vet ofte at et evne som ofte kommer opp til pornografi, som øyne ekstrøyes vi. Hei, hjertelig velkommen til Verklæg.fo til Dina Norberg, som sier jeg bare her, og du ikke heter Verklæg, og av Verklæg her snakker vi om Verklæg og i Bibelen og i evangelien, og også noe som vi som tykker hvordan det kunne bære oss et av en Verklæg hatt, og i malbordet og etbordet. Hei til hjertelig velkommen til Verklæg.fo, som du sier, så vi kommer i jolastemning, til nå det stått jolar. Så jeg setter meg faktisk for å pynta nå, og jeg vil huske meg sånn jeg vil pynta og huske som jeg skulle gjøre en jolakalender. Men det ikke avgjort den. Og også så sitter vi i øynemikrofonen, og mikrofonen så tatt det bare til at det vil gjerne ikke at jeg kan få det beste jobbet som jeg behøver mulig. Og i dag så vil jeg snakke sender om at hver Jesus er deg og mye, så vi snakker om det alt det som Jesus løy søgnast. Kanskje det være en sender herre parst av luft etter, for som jeg dekker til vi tås om alt det som Jesus løy for i okken. Men jeg halde det så rannsakende jeg synes det som han løy for i okken, tog jeg visste om det, at det som han gjør det være noe mye ble nek større. Og derfor vil jeg det som heter Jesus er deg, og vær han noe mye, og hvor vær han noe mye. Og hvis jeg tok det vi først og så alt det, og hørte alt det som Jesus løy for i okken, så trykker vi at det er ungen ive, og at jeg vet at det som Jesus løy var noe mye. Men vi har tatt om det for å ta oss en gibri om det, hvor det var noe mye. Så versene som vi får jøkken i dag er Filippe brev kapittel 2 og vers 2-11 i dag. Her stender for at i navnet Jesus her skal hvers knæ bodja seg, torra som i himmelig og torra som i jørlig og torra som under jørlig og hver tunga skal gjøre at Jesus Kristus er Herre God færs til dord. Først vil jeg bare spørre deg om var det et vers, eller var det noen årrebender som stod ut for dere, og i samband med å granske Bibelen og så fremme, så har vi en video om det, og jeg har også noen blogg om det, hvis det er hun har gransket det sammen med noen bibelbøtter som jeg vil ordlegge deg til å gjøre. Første verset som vi får granske i det er vers 20, og i som versen lærer vi til at Gud var fullkomlig nok til vi frelse og verske Jesus er alt det som vi har styrt det. Hvis det så sånn så parst, så tykker vi at ungen at de kan undre seg hvor god var så nøkter vi alt det som Jesus gjør det for å gjøre for akkurat skuld. Og hvis det ikke har forstand parsten, så lurt til etter til parsten at han hender parsten. Jeg halde at første parsten er gjort til en av de beste og mest rannsakende parstene som jeg har gjort kurser for meg, kanskje hvis det var for tikkene vannet det. Av til Gud var så nøkter vi det som Jesus har gjort, så avgjør de han at hver knæ skal bodja seg fyre Jesus. Torra som i himmelig torra som i hjørne og torra som under hjørne. Hetta mestir ikke til at ødel vil frelst, men hetta mestir til at ødel kommer bodja seg i knø. De som ikke vil bodja seg i knø for Jesus nå som Herre, kommer inn til å bodja seg for honom, og må gjøre det at Jesus vær god, han vær han sanne god. Tals at de for å være tvinget til det. Tal sier det at de som ikke får semje og leve god nå, og i det nærnær, som vi kallar det, de kommer loja nei og døma deg. Tror jeg det så slutninger mye at vi skiljer det som Jesus gjør for oss, og at vi bodger oss for honom som Herre. Så får jeg spørre deg noen spørninger som de kunne svære personlig, eller takke opp hvis de studerer til en bibelbeltje. Første spørningen er god ferien ved fullkomlige nøkter vi frelse vers Kristus er. Jesus er vær noe mye. Kan jeg ta løyva mer at evast ta god ferien som vet alt vær nøkter? Jeg har litt egentlig avhørt å spørre seg at jeg husker til god ferien, han vet alt om oss, han vet alle de synder vi har gjort, han vet alle de synder vi færre gjøre, han vet alle oss synder, og til doldo som vi skammes vi ikke tror å fortelle nøkene. Herre Jesus vet det, og Herre Jesus var nøkter vi frelse versk Jesus, og Herre Jesus bestemmer til at tar vi det med Jesus, og det som han gjør det Golgata krosset, så skulle vi være frelst. Og jeg også med det at tar vi skilligheter, kunne vi så løyve oss at ivast i frelsesvisene, altså ivast om jeg er god nok, eller da Jesus øyne for hatta. Jeg husker alls ikke til ferien vet alt, god ferien vet alt, og han var nøkter ved det som Jesus gjør, han sier at det var godt nok. Omframt det, så husker jeg ofte
de skiljer alt det som Jesus lå i. Alla det påina för jöknon. Så såg jag bara att jag kan bara vara tacksam för att han får jöknon där för mig och att han ösnet döj för hassa sentna som är skammest vi. Eller som är ivist om Jesus. Om han har vilja döj för det så kan det gå såg till att jo, han döj ösnet för det sentna. Och det var tog att han får jöknon som är lätt svara på inno. Så hvis omkring tykken Iva så tog jeg hittet søgnast av parsteg, og jeg har også en video om frelse og visse, og også om omkring tykken Iva så leser 1. Johannes brev 5:13. Her stender, hette har vi skrivet til dere for at de skulle vite at de har avtløy til de trykva navn Guds soner. Så vil jeg spørre deg en personlig spørning. Har vi brukt mine knør for Jesus? Har vi tidlig med hon som en frelsere? Det var ikke for ønsker at jeg ikke har gjort, og jeg minns at jeg var egentlig lydelig der gjør det, og det er takksom for det. Og bare etter det at lykke mye om det er ung eller eldre, at vi på at jeg knør for Jesus, be han komme inn til dere hjertet, be han være til dere frelsere. Det er den beste vinneren som vi kan hava. Og det er ikke bare til ham, men jeg husker mest av ødelheten at han frelser dere undan dere synd, og at utgjøkken han så kommer vi til å ha et avtliv i himmelen til å dødja. Så for at også sender om vers 11. Så det som Jesus gjør det kallar vi marskleis nøye, eller grace that knows no boundaries. Så Jesus visste en marskleis nøye, en nøye som ikke kjenner grenser, da han kom fra dårlig himmelsens til Gjerder, til Betlehem, til Getsemane og til Golgata. Så Jesus setter seg ekvile lågt, og av at han setter seg lågt, så har vi god færing bestemme at han får ære han for ødelen høymen om. Og god for at jeg har vi lyttet han opp, og ennmåret han det, da jeg dømmer der og ver, og ta at de som har avnåkt at Jesus skulle sørge til at de gjør det størst mistak. Til Jesus ur Nazaret være sånn noen herrene. Så i største person så har vi brukt noe som kan tog på all lust Jesus som person, og det er 4 dem som Jesus er for oss. Vi får ta oss om i neste spørsmål, jeg synes det om andre 4 dem, om menneskelige 4 dem som vi har. Men det som jeg gjerne ender takk å gi på denne er at årsøkken er Paulus som innan Jesus her, og det største 4 dem er utlån Jesus Kristus, det tog at det var strøy eller en trobeløg vi at jeg seg opp i Filippe. Så det er ikke Atlan Paulus som har skrivet noen lenge riker om Jesus, og vi tar ikke underfærende syndrommer og djuptene enn langt unna braven, men de hadde det så hodtakkende. Så Atlan Paulus var faktisk rettelig til høyløve fra selvsøkende og parstakjensler. Høyløveren for trobelaget herre er sinnelig Kristus her, som vi da var snakket om i en underfærende parse. Paulus leter herren komme inn i alle omstøver. Jeg halte at det er det mest rørende av ødlån, at Paulus leter herren Jesus komme inn i alle omstøver, ødel øker i sin liv, og i sin han strøyest, og i sin han strøyest ved synd, og han strøyest ved andre mennesker, og ta øye vidt øsne gjøre. Ta vidt strøyest, lykke mye om det er andre mennesker, eller om det er vidt ensamhet som strøyest ved en synd, så øye vidt å lete herren Jesus komme inn i ødel øker og livet til det er svære, det er høylevaren. Ikke at vi strøyes selv. Og jeg vil møte noen sånne ekskursene, og jeg vet ofte at evne som ofte kommer opp til pornografi, som øyne strøyes vi, har også andre rømme som man kunne tidlig opp. Men jeg husker meg til at vi øye er lett at Jesus kommer inn i ødel øker og livet, også om vi strøyes vi pornografi eller andre ting, er lett at Jesus kommer inn, og lette han brøyde dere. Og det er sånn tydning mye at vi gjør dere for at strøyes mot og sint, og sånn at det er strøy vi andre mennesker. Men jeg tror vi leislen er i snir å ha sinnele Jesus Kristus her. Jeg røyner lykkes honom møyra, og spørker jeg meg hvordan gjør Jesus. Så jeg vil lese på henne. I Emos bibelskende kjølt, da jeg ser at vi kom virkjøfter, og lukkelig og fysen skulle du vidgjøres. Er han fører for å lyse sannleggen og en slugan merkesverdan vekran hått. At han ljomar og en dyrebærer gymstøyner fester og en moldbøtje. Og jeg halte Paulus stod så godt til at drea Kristus inn og at alle disse folk er Kristus. Ofta har vi snakket om synd og stry og sort i samkommet, så ser vi ofte noe slik fokus av syndene og det skøyva og sånn det skal man gjøre og amen og så framvis. Men jeg halte jo sånn at ofte har man strys ved synd, så er man bruk for å vente en av Jesus og en av krossen. Sånn det
det som han gjør det for oss, at han deg for det sintene, men også hvor at vi ikke å leve for han. Jo, vi ikke å leve for han, til han vil offre sånn ikke for oss, og årsøkjen er vi og årsøkjen til oss når venter oss fra sint og fra semjula, det er jo vegne Kristus og det som han gjør det. Og som det tror jeg som er sint, nå nevnte jeg pornografi, det kan også være sint. Jeg sier det, Herre hjelp meg å få kraft til å vinne og hese sint. Jeg husker med det at ta en kraft som rör Jesus upp, är en kraft som bor i oss och Gud ger oss kraft till att vinna av synd. Och jag tycker vi att Herren vill vara hon en utväg, men sånt där kräver det att vi väljer han och att vi väljer att han utväg som han vårdar oss. Så fram efter till jul så får jag fortsätta jogga flipperblaue. Vi har ju snart om att göra flipperblaue livet helt till i februari. Og i januar og februar så var jeg ikke fysisk til stede, så det som vi tidde opp, det var tidde opp åren. Det tog jeg for ny til operasjon i januar for å operere sjokkabøyne til skreft. Så det er fantastisk å få høve at bli opereret og bo i Østlandet etter det. Og lade ikke at jeg kan bli for det. Og at det skal gjenge godt. Og ja. Så det er det. Neste fyrir så får jeg snakke om evne hvert i vaksinen. Och så lätt vi snackar om vacciner till corona, men vi får snacka om vad vaccinen mot klantre och ströj med kristen eller vaccinen mot synd. Så hej vi nästa vecka. Bye! Vi är nästa torsdag.